Hugo, velkommen til Vaksø TV. Ja, takk. Hvordan vil du oppsummere første halvdel av sesongen for Berksøy I år? Jeg tror det var ikke dårlig, men jeg tror også at vi gjorde ikke hva vi kunne, eller hva vi håpet. Jeg tror vi startet veldig bra. Så etter det, det var veldig høyt expectations. Men etter det, vi hadde en dårlig periode. Jeg tror det kan bli veldig enkelt å markere det perioden med Volderkamp. Og etter Volderkamp, vi mistet to spillere med plus to mer med skade. Og vi gjorde en veldig dårlig resultat mot Kristiansund, KFK2. Og etter det vi hadde litt problem å komme tilbake med confidence. Og av og til vi spilt bra, men vi kunne ikke skåret. Av og til vi spilt veldig dårlig, men vi vet at ting skulle bli bedre sooner or later. Vi er ikke kjempefornøyd, men vi er ok, men første del av sesongen. Ja. Vi begynte jo med å slå Stryn, ja. Og så var det Eid ja. Med 4-1, og så Sogndal, veldig sterkt. Ja. Tror du nesten at vi begynte så bra at når vi da ikke slo Volda og KFK, nei KBK, ja. At vi da vi nesten får bra start til ja. At vi... Jeg tror, vi, hvis du ser på tabellen, vi tappte med alle lag, det ned. Nå, andre del av sesong, jeg tror at det er en ny ting. Alle lag skal miste spiller, alle lag skal ha ny spiller. Men realitet vi hopper, og når jeg sier vi, jeg snakker, meg og laget mitt. Mm. Vi håper og vi vet vi kan gjøre bedre. Så vi ikke veldig langt fra vår hovedmål å bli I topp 5. Hva for en kamp synes du vår best for første halvdel? Jeg tror det, hvis du ser et Brattvåg vår sterkeste lag I serie. Jeg tror kamp mot Brattvåg var en veldig god kamp. Jeg tror jeg vet at når kamp var ferdig, det var litt... Brattvåg var ikke så glad med dommering, men jeg tror det var ikke dommeringproblem. Jeg tror vi var veldig sterke, vi spilte veldig bra mot beste lag I serie. Og jeg tror det var en viktig kamp, og kanskje hvis vi hadde 3 poeng der, kanskje nu vi skal starte, vi skulle snakke om Berksøy har gjort en veldig fantastisk første del, men det fotball. En resultat kan bytte alt. Jeg tror kamp mot Brattvåg var best, og viktigast var siste kamp mot KFK. Hvordan ligger det an med ungdommen I klubben nå for tiden? Erik Ulfstein var en spiller siste 2 sesonger. Han utvikler seg veldig mye. Men jeg tror scenarioet litt bedre. Vi gjorde for eksempel treningsleir I Polen. Og Sander Ulfstein var veldig god. Jeg tror han trenger å bli litt mer solid, litt mer regular. Og også prøver å gjøre mer, spiller mer som vi vil. Lag vil, men jeg tror han startet å gjøre det, og treningsleir I Polen var fantastisk. Thomas Skar, han yngst spiller I E-lag, og jeg tror han har veldig, veldig høyt potensial. Jeg tror han kan bli en av de som kan spille I andre nivå. Og vi har Martin Søvik tilbake. Han var en spiller som spilte veldig mye når jeg kom
her min første sesong. Siste sesong ikke så mye. Og nå vi startet første halv, han var syk, så kunne ikke spilt, kunne ikke trent. Selvfølgelig han trenger nå å starte å have a rhythm. Men jeg tror de er veldig ok for vår fremtid. Vi snakker om 6 spillere. Også Espen, han er substitut til Erik når Erik skal reise. Og vi er veldig ok med det. Det er ikke problem for Erik å gå vekk, fordi vi vet at Espen kan gjøre en god jobb også. Så. Hva tenker du om å kamp her når det er så fantastiske tribunefasiliteter nå? Jeg tror det er... Jeg hører det med en stor smil, fordi når jeg kommer her, og det var bare 2013, det var ikke så langt. Men vi kommer, ny klubbhus, et skulle start og bygg, så det var ingenting her. Mm. Vi hadde en veldig gammelt steintribun bare til midt. Og nå du ser på Avila Stadion, og du ser at det er tribunet. Fantastisk, alle stolene, så veldig flott anlegg, og jeg tror det er med ny klubbhuset også, det er en andre nivå. Så jeg tror det blir en pleasure for å spille her, og jeg håper at vår folk kommer her for å stå til oss, og for å, så vi kan se alle stolene. Full av folk. Jeg tror det er spennende. Jeg tror det er fantastisk anlegg, og det show at vi fortsetter å utvikle oss i anlegg, i fotball, og ikke bare i lag. Jeg tror det er veldig enkelt å se på i lag og tenke hvis Bergsøy er bra eller nei, men hvis du ser barnefotball, vi tok masse steg, og vi har mye, mye mer kvalitet nå om hva vi gjør, og det var, jeg er også sportslig leder, som du vet, og det er en viktig del av min jobb. Så jeg er veldig glad med alle ting i klubben, hvordan vi utvikler oss, og det er fantastisk nå, tror jeg.